om psykiske helsetjenester. Jeg var alltid hjemme. Jeg klarte ikke å være med andre mennesker. Jeg følte meg trist og tenkte på problemer. Jeg kunne se at de andre var usikre og bekymret. Jeg så syner og hørte stemmer. Da jeg snakket om dette, var det ingen som forsto hva jeg mente. Jeg tenkte at jeg må gå til legen. Jeg fikk medisiner som skulle hjelpe. De gjorde meg roligere noen ganger. Andre ganger kunne jeg bli veldig redd, skjelve og ha problemer med å puste. Stemmene inni hodet mitt forsvant ikke. Legen sa at jeg måtte få behandling på psykiatrisk sykehus. Jeg ville ikke være pasient der. Det var skummelt og skremmende. Til slutt var det ikke noen vei utenom. Jeg kunne ikke være hjemme. Da jeg kom på sykehuset, ble jeg roligere etter en stund. Jeg fikk besøk, og de så at jeg var bedre. Jeg følte et lite håp om at jeg kunne bli bra igjen. Etter noen dager kunne jeg dra hjem igjen. Jeg snakker fortsatt med en behandler om det som er vanskelig. Gradvis ble jeg bedre. Psykiske helseplager er vanlige. Rundt halvparten av befolkningen opplever psykiske helseplager i løpet av livet. Ofte er dette reaksjoner på farlige opplevelser,
eller stressende periode i livet. Noen kan bli psykisk syke på grunn av arv. Oftest er det mange forskjellige grunner til at man får psykiske plager. Hvis du får hjelp tidlig, er sjansen større for at du blir bedre. Fastlegen skal hjelpe deg med lettere psykiske plager. Legen kan også sende deg videre til andre hvis du trenger mer hjelp. Du kan få hjelp ved distriktspsykiatrisk senter, DPS, eller hos privat psykolog eller psykiater. Man kan få medisiner og hjelp til å bearbeide vanskelige tanker og følelser. Og råd om hvordan man kan ta vare på seg selv og sin psykiske helse. Legen kan også hjelpe deg med å få kontakt med helsetilbud i kommunen. Der kan du få støtte og hjelp når du har psykiske helseplager. Personer som er alvorlig psykisk syke kan ønske å skade seg selv eller andre. Da trenger man å bli beskyttet og få hjelp med tankene og følelsene sine. Hvis du plutselig blir syk og ikke får kontakt med legen din, kan du kontakte legevakten. Legevakten tar seg spesielt av akutte skader og sykdommer. Hvis den som er syk ikke ønsker å kontakte lege, må andre gjøre det. Legen kan da bestemme at personen må legges inn på sykehus. Noen ganger må den som er syk legges inn på sykehus med tvang.
Det mest vanlige er at det skjer i samarbeid med den som er syk, og familien deres. Man er på sykehus til man er mer stabil.